Ha. Tror jeg er ferdig, ja. Cool. Hva gjør vi nå, da? Se litt på TV. Ja. Åh. Preben, du gikk så tidlig på badstua i dag. Hva skjer? Nei, det var ikke noe. Ikke tenk på det. Jeg ser at det er noe som plager deg. Si hva det er. Å nei, jeg begynte bare å tenke på Ron Thomas. Ron Thomas? Men han sitter jo i fengsel etter med vilje kjørte på en uteligger i Munkegata. Jo, men det ingen vet, var at det var jeg som kjørte over den uteliggeren. Du ødela livet mitt. Ron Thomas? Ron Thomas? Ron Thomas? Det var crap. Det går helt fint, for jeg har jævlig mye kupino. Hey.